Not gonna say it. Those guys. Nå begynner programmet å våkne til liv, så nå skal vi få nok få det i gang igjen. Om det er et eller annet som hadde låst seg, nå er det i gang. Jeg tror det var et eller annet som hadde skåret seg i programmet. Ja. Skal vi ha noe hos Anker i Manholder? Nei. Ja. Vi tar langs akvaduktene. Jeg bare lurte på hvor du ble, ja, vi skal snu. Ja.
Hvor kaldt kan det være? 15 grader? Nå, nei, det er vanskelig å si, men kanskje 10 grader. Kaldt var det i alle fall. Skal vi parkere foran naboen i 14 dager? Jeg bare syns at det er naboen sin bil, jo da. Jo. Hva står her? Det er naboen sin bil, den kan du da. Jeg syns han har parkert foran oss nå utrolig lenge. Og det er ikke noen grunn til.